Hallo. Hallo. Velkommen hit. Tusen takk. Du er jo musikkvideo-general. Oi, ja takk. Hva er det som gjør en musikkvideo bra? For meg så er ikke en musikkvideo bra før musikken er bra, altså. Og så, hvis man skal se på det rent bildemessig, så synes jeg at det er viktig, og det er ganske selvfølgelig egentlig, at man tenker nytt, at det er noe man ikke har sett før, sånn at man blir litt overrasket og opplever noe nytt når man ser en ny musikkvideo. Hvor viktig er det for en artist som vil selge plater å ha en musikkvideo? Jeg tror etter hvert at det blir veldig viktig. Altså, en musikkvideo er jo en slags annonse, det er en del av markedsføringen av låta. I det øyeblikket en musikkvideo blir vist på TV, så er det jo flere mennesker som hører låta også, og muligens går og kjøper den. Og du må jo ha en musikkvideo for å få vist den på TV, hvis ikke artistene stiller opp live. Hva er den største feilen et band kan gjøre når de skal lage musikkvideo? En av de feilene som jeg har sett en gang iblant, uten at jeg kommer på noen konkrete eksempler, det er at man lager en musikkvideo som overhovedet ikke passer til hverken musikken eller til den målgruppa man ønsker å nå. For de fleste grupper eller artister har en bestemt målgruppe som de gjerne vil treffe, og hvis musikkvideoen bommer helt fullstendig da, så er ikke det noe særlig. Har musikkvideoen utviklet seg veldig mye de siste årene? Ja, det har de. Som alt annet innen lyd og bilde, så har det jo vært en vanvittig utvikling siden musikkvideoen som vi kjenner den kom på begynnelsen av 80-tallet. Teknologisk sett så har vi jo gått gjennom en vanvittig utvikling. Vi har blitt flinkere til å benytte oss av lys, effekter, røyk, hvordan artistene ser ut image-messig, utseende-messig. Alt det der har jo forandret seg veldig. Og jeg vet, sånn som dette her som ruller snart med Wham fra 80-tallet, det ser jo ut som en begredelig episode av Glamour på TV Norge, og det er jo ikke sånn det ser ut nå lenger, heldigvis. Er det noen trender innen musikkvideo nå på 90-tallet? Ja, noe av det som går igjen i musikkvideoer er at man, nettopp som jeg sa innledningsvis, gjør ting for å overraske. Altså tar i bruk effekter som man ikke har brukt tidligere. Er det sånn at det er om å gjøre å sjokkere? Ja, det er vel en del av dette her med markedsføringen generelt. Det. Altså akkurat som en avisannonse stadig vekk forandrer seg med flere og flere sjokkerende effekter, så gjør en musikkvideo det også. Sånn som han kanskje som dukker opp her, han har jo masse piercinger og spesiell hårsveis, og Prodigy har vært veldig flinke til å bruke lys som en effekt. Kanskje ikke så forferdelig sjokkerende effekter her. Du hadde litt sånn skumle bilder i Prodigy, og så hadde du våpen og disse små barna i en kombinasjon hos Cranberries. Og så har du Rage Against the Machine, som går mer på å være hardtslående, litt tyngre, akkurat som musikken er, med høy klippehastighet og masse zooming og en del sånne effekter. Er det sånn at du må ha en spesiell video til en spesiell sang, sånn som Take That og Boys og alle de guttebandene? Ja. Må, men jeg tror nok, altså alle benytter seg av det, jeg kan ikke komme på noen som ikke har gjort det. Boyzone, Take That og Backstreet Boys og alle disse her lager jo søte videoer som er tiltenkt publikummet, som helt åpenbart er unge jenter som synes at guttene er pene og musikken er fin. Mens Metallica for eksempel, som er litt mer rock'n'roll og litt mer hardtslående, de vil jo ikke finne på å legge seg på et speil med pen belysning i sponset undertøy. Altså. Hvordan tror du musikkvideoen vil utvikle seg i fremtiden da? Det kommer nok til å gå i litt forskjellige retninger, men enda mer teknologi, tenker jeg.